What? Hva er det her for noe? Hva herre for noe da? Ok, er det han der nye kompis våres Flando som har gjort noe, eller? Er det du som har køddet her nå, eller? Din tulling, hva herre for noe? Har du skjedd noe, Storm, eller? Hæ? Storm, har du skjedd noe? Hva i alle dager herre for noe? Din aller siste utfordring står i vente. Fly så fort du kan opp mot skyene bak klokketårnet og ikke se tilbake. Ikke tenk på å stoppe. Noe viktig venter på deg, som enda ikke er fullført. Ikke skuff stjernene. De trenger det. Vi skal opp mot skyene, vi skal bak klokketårnet. Storm, ta oss og pass på alle sammen. Jeg kunne tydeligvis ikke stopp. Det som er så trist at jeg er jo så sinnssykt glad i plassen her også. Ok, greit. Da legger vi på tur. Da kjører vi på. Let's freaking go, sier jeg bare. Opp mot skyene. Da stiger vi. Kjør! Kom igjen nå! Kjør! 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 Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Wow! Hva i alle dager var det der? Ok, det der var helt vilt. Vent! Jeg kjører noe! What? Hva er det for noe? Her tror jeg har vært før. Dette er jo Fredriks univers. Wow! Dette er lengst har skjedd. Å fy flate! Dette er lengst har skjedd altså. Altså, god damn! Se på det her da, hæ? Se på det her. Kan jeg få se at siste gang vi var her, så tok vi oss riv det huset som vi bodde i. Jeg tror vi må ta oss og slå opp på nytt da. Altså, vi kan ikke bare la den hele plassen her, altså hovedøyet vår, så vi kan ikke la den stå tom her. Bare bing, bare boom! Og huset, det er ferdig slått opp. Jeg gleder meg utrolig masse til å vise dere huset her akkurat nå. Og sånn her ser det ut fra den ene øya våre, sånn her sandøya våre. Min plan her nå, egentlig, er at jeg ønsker å sette opp enda en etasje her nå, som jeg skal egentlig bruke som en sånn plattform, egentlig hoppe frem og tilbake, inn og ut av huset. Så også så har vi en oppdragstavle. Her har jeg også gjort en god del ting. Her er det dere som har sendt inn ting som jeg skal ta oss gjøre, for gudene vet på hvor mange måter sin. Lim Berit ønsker en from, det skal vi lage. Endre ønsker en borg, Tessa ønsker en kattboost. Jeg har slått opp en god del ting som jeg ønsker å gjøre også. Det er selvfølgelig en villager hall som vi skal da også gjøre i episoden her. Også var det en eller annen greie som var her. Jeg tror det var egentlig et hus på hodet, ja. Den har jeg tatt og fjernet. Nettportal, den har vi også gjort ferdig, så den kan vi ta oss og krysse ut. Trym ønsker mob farm. Team Erga ønsker en slime farm. Mogi ønsker en gunpowder farm. Over til noe litt mer spennende her. Vi skal selvfølgelig ta oss og baile til den øya her. Og det er her da vi har våre villagers. Så jeg har jo til oss å kødde litt med dem. Altså spesielt med denne fyren her. Han har allerede fått opp til master. Worth it? Oh yeah, it's worth it. If you're strong enough. Og så har vi også den luringen som er her, og han har vel en menningbok hvis han fortsatt har noe, det har han ikke. En ting som vi tar og setter opp, det er selvfølgelig en breeder. For det vi må ta og gjøre nå, vi må ta og breede dem her. Så det som er greia med luringen her, altså det er ikke bare han, skjønner dere. For under krafttablet her, så var det noe etter han snorre greier nedi her. Så fant jeg to til, og fant jeg bok. We are doomed! I don't know what that means, huh? I don't know what the f*** you want! Så dere skjønner meg, jeg ønsker ikke å gjøre det så veldig vanskelig, så jeg gjør det basically så enkelt. Startet her nå, skal vi se her nå, den skal være 2, og så skal den være 3 høy. Vi skal ta og sette opp 2 glass, som vi hadde akkurat nok det. På toppen her skal vi ta og sette opp en god del slabs, spruce wood slabs til veldig merke. Vi knasjer på med litt av de senger egentlig oppe her, som jeg selvfølgelig glemt. Det var seng jeg skulle ta med meg, det var et eller annet som jeg skulle ta og gjøre før videoen startet. Det var ordentlige senger, og det klarte jeg bedre merke å gjøre. Så vi ser opp dem her, basically sånn som det her, veldig enkelt, fint design, trapdoor der, trapdoor der, og så på toppen skal vi ha trapdoor der, der, der og der, og så hvis jeg husker riktig, så skal da en carpet, fordi at det her preventer basically at de får, altså hvis de legger seg ned her nå, så skal de tilbake igjen i midten, det er det som på en måte er pointet, og så enkel er egentlig farmen her, den er skitenkel, det beste farmen jeg noen gang har vært på i. Hvorfor gjør ting så avansert når du kan ta oss og gjøre det så enkelt som det her, altså det er helt vilt, så da skal alle sammen vekk. Klinkenes klart. Så da er egentlig spørsmålet på hvordan vi skal klare det her, eller hvordan skal jeg klare det her? Altså, jeg aner jo ikke. Kan ikke bare ta og gjøre det enkelt for meg, og bare hoppe oppi, please. Kom igjen da, brusjen! Jeg ser det trynet ditt! Kom igjen da! Der ja!
Det er så lett. Det er så lett. Og fungerer da? Fungerer da? Det fungerer. Det fungerer. Det fungerer. Det fungerer. Åh, busjene. Det er så herlig. Nei! Det er ikke lov! Nei! Ned med! Åh, takk. Gjør sånn, og så bare dytter vi den inn. Åh, det er så nydelig her. Kjør nå, kjør nå! Kom igjen nå! And up we go! Nei, nei, det er ikke lov. Så kan dere få lov til å kose dere. Jeg skal ta oss og stå her. Ikke creepy i hele tatt. Så skal jeg ta oss og se på dere. Åh, der skjer det! Nå klarer det å gjøre også. Så da er første delen konstruert. Jeg har allerede lagt dere togskinnene her, hele veien opp til den øya her nå. De har lagd to stykker, det stemmer. De har lagd to stykker. Hvis jeg fortsetter å fôre dem nede der, så kommer jeg til å lage enda flere. Fordi jeg trenger å få dem inn i bås inni der. Det er det som måtte jeg greia. Så akkurat nå så har jeg et veldig røft design egentlig på hvordan jeg ønsker å ta og kjøre det opp. Jeg ønsker å ta det repetitivt. Kanskje jeg tar å kjøre opp noe annet som stairs. Men jeg må få lurt inn litt lys her nå. Vi må ta oss i hvert fall en liten tur ned der. Og det er jo så fantastisk at jeg har den svære øya her nå. Så det jeg trenger i alle fall. Det som jeg er ute etter her nå, det er selvfølgelig den der. Så da har jeg i hvert fall lurt klart noen baser. Og det er veldig bra. Ja da, slapp av, her ser dere. Her ser dere, slapp av. Dere skal alle sammen dø. Oi, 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 oi. Skal vi se nå, tror dere vi kan finne diamantene, eller? Jo da, det var ut. Det beste her nå er at jeg tar dem med diamantene her. Thank you. Så da er alt av rails ferdig. Om det her skal fungere, I don't really know, men i hvert fall det her er den første test-tracken, altså testbanen skal altså kjøre på nå. Sånn her ble skytterutastet ganske... Hva sa jeg skytterutastet? Jeg mente ikke skytterutastet. Jeg mangler fortsatt det her, men det skal vi altså fikse. Ja, der vet du. Nydelig. Kjør på. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kjør på nå. Det fungerer til å drepe deg ut. Så da er taket ferdig, og da er også denne railen kjørt inn her nå. Den første skal i alle fall være mending, og da er det egentlig bare å kjøre på og hente den ene, eller den begge egentlig villageene som vi tar og har borti her. Sånn. Det var en. Nydelig. Ok, og han stikker vann. Ok, jeg må følge på, jeg må følge på, jeg må følge på, jeg må følge på. Kom igjen nå, her går det suser her. Nydelig. Ah, så deilig. Nei! Ok. Inn meg, inn meg. Der da. Kjører jeg på. Da må jeg egentlig... Skal vi se om han kommer ut? Ja, han kommer. Da må jeg egentlig bare ta seg redirekt den her. Eller vet du hva? Nei, trenger jeg. Kudda. Kudda, trenger jeg. Trenger ikke det. Trenger ikke det. Trenger ikke det. Trenger ikke det. Og rett inn i der, ja. Oi, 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 oi. Hvor var den da? Åja. Så yes, vi må jo selvfølgelig ta oss designet inngangspartiet, og så ser litt bedre ut, for akkurat nå så ser det ganske flatt ut. Og jeg har med spruce, jeg har med alle mine godsaker. Skal vi se nå, sånn her kunne jo egentlig også vært ganske greit, men det... Da må jeg reise den i alle fall. Da må jeg reise den mye mer sånn at den dekker over der. Så må vi gjøre et eller annet liksom, for å få den enda mer på en måte, litt mer selvfølgelig som en inngang og slag. Så da folkens, da har vi kommet til en avslutning i denne episoden her, og jeg gleder meg masse til å vise dere på hva som har skjedd, hva er endringene, og det er som jeg sa i stad, og jeg ønsker å sette opp den her en høy, det har jeg gjort, så vårt hovedhus ble sånn som det her. Skal vi se da, om vi traff, oi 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 oi, å traff vi, ja da, skal du til det jo, men det må vi tåle. Jeg har fjernet bruene, eller fjernet railsen, hva man skal kalle det, transporten. Her er mine kjære villagers, og de blir da brukt som transport, egentlig. Til andre og videre prosjekter videre. Men jeg har også noen andre villager der, som egentlig blir brukt som noen kanonføde. Rett og slett er de her jeg skammer for emeralds. Men videre over til villager-posten, villager-hallen vår. Jeg gjorde sånn at jeg tok og prøvde på en måte å kamuflere egentlig med fjellet, så at det skulle skje at du bare liksom... Hoppe inn, hoppe ut av en fjellside. Enkelt og greit. Det var kanskje litt flat, kanskje skulle jeg bygge litt annet, men det er helt greit. Det er et design som jeg egentlig forstått hvertfall ganske fornøyd med. Alt det som er hvitt der, det er da bekreftet, som for eksempel Tilt Touch Power V. Det er det han har. Han er jo for NASA, han er godt opp ekspert. Han har da bare, som selvfølgelig, Tilt Touch Power V. Looting 3 på denne luringen her. Mending på denne luringen her. Og så selvfølgelig en fyr som, ja, fortsatt med litt annet, ja, tools og sånt der. Så er muligheten til å kjøpe meg diamantting og sånn, ettersom jeg da ikke kan få tak i diamantet her.
Møteglad, jeg er veldig fornøyd. Veldig, veldig fornøyd faktisk. Vi må ta oss og utforske litt andre ting, som for eksempel dere øyene som er rundt her. Vi har blant annet den her, vi har den der, vi har en øy bak her som vi skal ta og utforske. Vi har litt andre ting som vi også gjør. Men det som jeg skal ta oss og si, veldig viktig at dere tar og så legger en kommentar under i kommentarfeltet. Jeg er superspent, jeg er supergira, og jeg har kjempelyst på å høre på hva du ønsker se meg gjøre i denne scenen her videre. Jeg har selvfølgelig mine planer som jeg tar oss og kjører på med, men det viktigste for meg er å få innspill fra dere, altså det er du, akkurat du som ser på nå, du er grunnen til hvorfor jeg gjør det her. Jeg tror jeg får det her lidenskapen min, det her er noe jeg elsker å gjøre, og jeg setter trolig så pris på hvis jeg får litt denne tilbakemeldingen fra dere på hva jeg ønsker å skje. Altså selvfølgelig, jeg ønsker å lage underholdninger som jeg ønsker å lage, og det er da selvfølgelig i form av kreativ Minecraft, ikke akkurat som en sånn, hva skal jeg si, ja. Gå ned i hulene og fighte mot creepers. Det synes jeg er skummelt, det synes jeg er morsomt. Det som er kult, det synes jeg er morsomt i Minecraft, det er å være kreativ, det er å bygge sånne ting som det her. Det er å grinde, den følelsen av å grinde, samle ressurser og bygge så fine greier som det sånn her. Eller fine og fine, jeg synes nå i alle fall det ser bra ut. Så det her er min kreativitet, om jeg kan si det sånn. Jeg koser meg i alle fall, jeg trives veldig godt med det her. Så ta oss og legge en kommentar under kommentarfeltet, og snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.